Altså, nå jobber han på ferja, og da kommer disse østlendingene. Hele forbannet året kommer de. Og da skal de på topptur her. Ja, vi skal jo på topptur, og vi skal ditt og da. Og da tenkte jeg, du skal prøve dette der, topptur. Og jeg bruker gammeldags fjellteknikk. Titoms, spiker og klauhopper. Du ser det at dette er spikergreiene, det er fast fjell med en gang. Det er uansett underlag. Helt sikkert sånn. Nå har jeg sett. Det må da være en alternativ måte å komme seg opp på dette her i fjellet på, altså. I faken jeg skal komme. Altså, jeg skal renne siden der i nå, altså. Jeg er så glad når solen skinner. Her ja, det er omtrent som kjører ferie dette her. Det er akkurat samme spakegreien, altså. Jeg vet ikke hva de sier over disse mikrofonene, altså, men da er det take-off. Da flyger vi til topps. Her skal det rennes på ski. Adjø! Endelig er vi kommet til topps. Nå er det bare å få ut spikerne og komme sine øyne av fjellsiden. Altså topptur, ingen problem. For selveste Kjellen Bikset i den forbannet greia. Altså treiski, du kjenner måttesmake i... Hei! Stopp! Du kan ikke faen deg med det utstyret der. Pass ditt eget utstyr, du. Kom her og kritisere. Og så gir rent på disse skiene her, siden du spratt ut av mor di. Så du må faen ikke komme her og begynne å lage noe i leven for folk. Litte tuppervare i faenskapet du dreier på da. Ja, men du har ikke hjelm en gang. Skal gi deg hjelm i. Her skal du få kjøre hjelm. Forbannet deg oppblåste apekatter. Sånn. Er du ready? Ja, jeg ringer til sykebil. Ring til faen du vil. Lær ikke en gammel hund å gjøre.